Gjennom oppvekstet merket jeg fort at idrett var mer en fritidsaktivitet. Det ble fort en arena for mestring, og det ble tidlig min lidenskap her i livet. Gjennom ungdomsårene så ble det stadig bedre og bedre, og jeg avsluttet juniortida med mange sterke prestasjoner. Da jeg gikk løs på min seniorkarriere, så alt rosenrødt ut. Jeg fikk tidlig min World Cup-debut og ble sett på som en av de mest lovende langrennstalentene. Men i løpet av de neste 6-7 årene så ble karrieren alt annet jeg har sett for meg. Det ble en berg- og dalbane av prestasjoner, og jeg har ved enkelte anledninger seriøst vurdert å brenne opp skiene for å få meg en mer stabil hverdag som inneholder alt annet enn time på time med trening og litervis med sportsrekking. Jeg finner likevel ekstremt mye motivasjon i å jage utvikling for å se hvor god jeg kan bli. Det å sette seg et mål og jobbe knallhardt for å nå det, det vil jeg ikke bytte bort mot noe som helst her i livet. Etableringen av Team Six har tilføyd en ny dimensjon i idrettssatsingen min, der vi utøvere har staket ut kursen og tatt eierskap til opplegget for å nå målene våre.